Ikke sant? Jeg tror at de fleste kan, kan elske ideen om Europa når du hører Churchill snakke om den. Under, under 2. verdenskrig kommer han da opp med den ideen om en europeisk federasjon. Og jeg tror at veldig mange var med på dette så lenge det var EF, og man sa at det var et handelssamarbeid, det ble fortsatt med. Og så ble det noe annet. Det ble en europeisk union som potensielt mektig, men i praksis svak. Og spørsmålet hvor lenge kan man være i det mellomrommet? La meg ta et eksempel fra... Ikke sant? Når, når Ursula von der Leyen, som leder av EU-kommisjonen, den mektigste personen presumptivt i hele EU, drar til Istanbul, nei, til Ankara, og blir plassert 5 meter fra podiet, en sånn åpenbar ydmykelse, og når EUs utenriksminister blir sendt til, til Moskva og blir ydmyket for åpen kamera av Lavrov, så jo det en måte å vise hva de mener om EU. Mm. Og når EU ikke da klarer å komme med et motsvar, for sånn det av og til, at du må vise, du må reise deg full høyde for å vise hvem det du tror du for jeg EU, så klarer de liksom aldri det. Og denne vaksinefadesen tror jeg skadet EU, jeg tror migrasjonskrisen skadet EU, jeg mener at eurokrisen skadet EU. Og så det synes for meg som om EU gang på gang blir konfrontert med overveldende kriser som de ikke klarer å adressere på en god måte. Og hvor lenge kan en institusjon som ikke klarer å møte sin tids utfordring på en adekvat måte overleve? Jeg vet ikke. På den ene siden så føler jeg mitt hjerte at hvis EU ikke skulle finnes, så ville det vært tvingende nødvendig å finne det opp. Og på den andre siden så EU som realitet synes å være for lite og for mye på samme tid. Det for lite til å kunne være en mektig aktør som forsvarer europeernes interesser og blir respektert av sine omgivelser, men det for mye ved denne voldsomme hangen til å regulere lyspærer og agurker. Mm. Og liksom når, de da, når den krisen bryter ut, ikke sånn, så sier EU, hold ølen, jeg har den. Mm. Alle sammen bare setter det ned, dette ordner vi. Og jeg var jo, jeg er jo EU-forsker, jeg har skrevet doktorgraden min om EUs forsvarssamarbeid, og jeg kunne ikke komme på et eneste eksempel på at EU noen gang i løpet av hele sin historie hadde påtatt seg noe lignende. For her var det noen ting som var viktig, liv sto i spill, og det måtte gjøres riktig, og det måtte gjøres fort. Og EU klarer ofte å gjøre ting riktig, men sjelden fort. Og det viste seg også denne gangen at, at det var for mye sand i maskineriet, og man endte opp bak i køen. Nå har jo EU liksom forsøkt å fikse dette igjen, men nå er det en ny migrasjonskrise som begynner å samle seg opp langs sørstrendene til Middelhavet. Mm. Og jeg tror at en skikkelig smell til nå, så tror jeg at det vil få konsekvenser for unionen. Mm. Men jeg nok ikke alene om å se det på den måten. Dette jo noe som jeg også hører fra, selv fra det mest europeiske av nasjonalstater, altså Tyskland, så er man lei av at EU ikke klarer å levere når det teller. Hva vil dødsdommen for EU være da, eller en første steg på en avvikling? Hva tror du det kan være? Det er eurosamarbeidet. Hvis eurosamarbeidet bryter, eller brister, så tror jeg at veldig mange ubehagelige alternativer vil være på bordet veldig fort. At en nasjon bryter ut, eller en til, eller en stor nasjon, altså Frankrike, eller bryter ut? Det er jo ingen som har brytt ut av eurosamarbeid. Du klarte å holde grekerne inne, og britene hadde jo aldri euro. Men, ja, selvfølgelig, altså valutaen. Ja, jeg snakker om valutaen her, for valutaen er den store triumfen, det mest håndfaste i alle betydninger av ordet, manifestasjonen av europeisk integrasjon. Mm. Og hvis euroen skulle briste, så tror jeg at det vil åpne for et Europa à la carte, som naturligvis det Europa, Norge alltid ønsker seg. Altså at vi ønsker å samarbeide der vi ønsker å samarbeide, og så er det deler av politikken hvor vi ikke ønsker å samarbeide. Vi ønsker å være en fri nasjonalstat, og sånn ser mange lande. Mens EU har jo da dette prinsippet om at EUs lover og regler er overordnet nasjonale lover og regler. Og alle land har en liste over ting som de gjerne skulle sett var annerledes, som ikke tjener deres interesse fullt ut, men liksom, i det store bildet så lønner det seg lel. Hvis EU liksom, tenk på nå at EU har presidert over 2 tiår, der Europa nesten ikke har hatt økonomisk vekst. Bare se på growth
i bara gå och finna en graf på internet och se på liksom growth i eller ekonomisk växt i Europa och i eurozonen sedan 2000 så ser du att växten har vaket rätt under 1%. Och det är dramatiskt på grund av att i löpet av hela vår levetid så har den måten som västerländska samhällen har förlöst sociala och politiska spänningar varit genom att vi har vuxit oss ut av det. Det är liksom kaka har blivit lite större vart år, lite mer att fördela vart år. Och därför så har man kunnat bara köpa sig ut av en del problemställningar istället för att ta fighten. Och det är den inkluderingslinjen, ikke sant? Men det är ju avhängigt att man har ekonomisk växt. Ingen ekonomisk växt på 20 år, det är en katastrof, ikke sant? Den ekonomiska och detta är ju själva existensberättigelsen till EU. EU alla land blev sålt på EU på att det skulle vara ekonomiskt klokt att göra detta. Mm. Och jag tror att en ekonomisk kris är det som EU vill tåla dåligst akkurat nu. Men vad kommer den lave växten av, tror du? Är det att det är för många land som har kommit in att det är som trekker ned? Att de stora inte grejer att bära det här alene? Ja, nej, så jag vill vara försiktig med att ge EU skylla för det. Liksom det att ha lite konkurrensdyktig ekonomi är något som präger hela Europa. Det har att göra med att vi är väldigt lite innovativa. Och det går inte på lång sikt att ha en ha ekonomier som de flesta tar mål av sig och liksom skumma flöten av andras arbete, alltså att sweatshoppen i Kina producerar iPhone är rent fysiskt, men det landet som tjänar mest per iPhone är ju Tyskland. För det är de som lager mikroprocessorerna och det är kjempevanskeligt att göra riktigt. Så de säljer den active ingredient och det är det vi alla som önskar att göra. Vi önskar att sälja de tingene som är kjempedyre, ikke sant? Mm. Men då måste du ju faktiskt vara innovativ. Du kan inte outsource innovation till Amerika som vi i stor grad har gjort, ikke sant? Och det har något att göra med att våra ekonomier inte tillåter sällskap att växa sig stora nog till att de kan konkurrera internationellt. Och resultatet blir att väldigt mycket ändrar upp med att bli bara köpt av kineser och andra som bara kommer in och swiper med sig det de vill ha. Mm. Det vill vara liksom min sån gettning på det europeiska problem. Men det handlar ju också om liksom de grejerna som vetenskapen inte kan tallfäste på någon som helst måte, ikke sant? Vilje, ikke sant? Du må ha en vilje till att erobre verden, du må ha en vilje til å være best som, og være villig til å offre ditt glede i ditt liv for at dine barn skal få det bedre. Og det er det lite av i Europa i dag. Kanskje det er så enkelt som at Europa bare fikk slått lufta ut av seg med 2. verdenskrig, og at det ikke er mer igjen i Europa. Det er ikke mer bensin på tanken. Og at fremtiden tilhører kinesere og indiere og mer sultne folkeslag. Dan Carlin skriver jo, eller snakker jo mye om dette, ikke sant? Han bruker det bildet om at historien er lyden av silketøfler på vei ned trappene og beksemstøvler på vei opp. Og det er at det er liksom det bondske som er på vei opp med en silketøfler, mens vi er de som liksom skyffler ned trappene. Og når du ser på tallene, så virker det som at det er nettopp det som er ferdig med å skje med Europa. Altså vi har det ikke lenger. Og at vi nå lever i en sånn her i livets skumringstid. Vi har aldrig haft det mer komfortabelt än det vi har nu, men det vill inte vara.